Hallo, ja. I dag skal vi ta oss og se på en sånn tysk utkikkspost. Et slags tårn kombinert. Nesten som en bunker, bare med tynne vegger. Og så er det sånne utkikksgløgger på fire eller fem stykker rundt inni der, som du kan se gjennom. Og så er det så du kan smyge deg inn. Og så er det opp på toppen. Da er det riktig vel en stigetrinn opp på begge sider. Og så og så er det på bortsida, ca. 100 meter lenger bort, så er det bygd opp noen sånne paviljonger og noen små bygninger. Gapahuk, også med noen bålplasser og sånt noe. Og så er det satt opp et sånt, ja, sånt jaktkamera for at ikke folk skal drive med hærverk der borte. Og så er det den steinen da, som står i fra tittelen, det er pokersteinen. Vi skal opp og se på. Tyskerne som var der, de spilte poker. Og da, jeg vet ikke hvordan landskapet så ut da, for jeg har ikke funnet noe ordentlige bilder av det. Så jeg bare vet at det har vært mer bygninger oppe der før. Ikke mange, men det har vært litt mer. Det var ikke noe eldresenter der og noe bedehus og sånt noe. Så da sto det sikkert noe mer krigsminner der. Jeg vet ikke om det har vært noen løpegraver der, eller om det har vært en ordentlig bunkers der, det vet jeg ikke. Men det har vært fjellanlegg rundt omkring i hele Grenland, og det var ikke så mye bunkers her akkurat i den Porsgrunn og Skien. Sånn som det var oppover mot, utover mot Bamble. Det er iallfall én i Porsgrunn, som jeg har kikka på vestsida. Og så er det jo, ja, de bomberomma og fjellanlegga da. Som Sivilforsvaret tok over og gjorde med. Forutenom det, de allierte de kom inn med fly fra over Atlanteren. Og det vil si på motsatt side der tårnet står. Og der nede er det lagerbygget, vet du. Det grønne lagerbygget som dere kan se i filmen nå etter hvert. Og der hadde de jo togvognene inni. Og de har jo hatt viktige ting på toget. Og da vet jo de allierte det, for de har jo selvfølgelig folk. Det er motstandsfolk som kan si fra om ting. Det er spioner, jeg vet ikke. Det er i hvert fall De har i hvert fall hatt folk. Og de allierte vet at tyskerne, de har jo De utnytta jo alle de firmaene rundt omkring. Store fabrikker og sånt noe. Og spesielt jernbanen, det er jo en viktig ressurs som de kan bruke til å frakte ting med. Og de kan ha tog inni der. Og så det de gjør da enten slipper de bombene, eller så skyter de med skikkelig mitraljøse fra de flyene. For å få vekk soldater og sånn, da. Men i tilfellet her så traff de jo soldatene oppe på toppen der de satt og spilte poker. Så det er det vi skal se på i dag. Men utenom det så skal vi hjem først og se på det toget som var i en ulykke i fjor april måned. Og det krasja med en trailer og en båthenger. Den traileren med båthenger på, den var ganske lang. Stor båt. En lokal fyr som hadde kjøpt en båt fra Stavanger, som akkurat kommet inn til han da. Surt for han. Han fikk jo selvfølgelig forsikringspenger igjen for det, han regner med. Og det er bra det gikk bra, sånn som det gjorde. Men det er jo en sånn traumatisk opplevelse som ingen vil oppleve, mener jeg. Hengeren var veldig lang, så jeg vet ikke om den satt fast et eller annet under der. For det var ikke så lett å se det i filmen, men du ser i hvert fall at den strekker over hele linja. Og lastebilen kom seg ikke av flekken. Så nei, så se på de klippa som jeg har kopiert på både mobilen og på PC-en, som jeg har lagt inn i filmen her nå. Følg med videre, så ser du det. Og så vil jeg fortelle underveis når jeg kjører ned og kikker der på samme tidspunktet med scooteren. Og så etterkant, selvfølgelig. Og så vil jeg opp til det utkikkstårnet som jeg skal kjøre langs jernbanen bortover for å vise sikten fra der jernbanen går, og så opp til tårnet. Og der står den store lagerbygningen som der de kjørte toget inn i gamle dager. Det nederste sporet går jo ikke nedover mot byen. Det er bare for å lagre ting. De øvre sporene der, noen har kutta ut, og det er et fast spor som går der hele tida. Med trafikk gjennom byene, mellom Skien og Porsgrunn. Men ta oss og se videre.
Og så vil jeg til slutt vise hovedfilmen fra jeg var der i fjor, og på stedet oppå toppen der. Greit? Utrolig snørrøtende blir det der kjøringen, den temperaturen her, og samme going også. Jeg skjønner ikke hva som er så vanskelig med å holde farten oppe på 70.
passe på der. Bare passe på ting, passe på fart, passe på alt. Her borte har jeg bodd en gang før. Ikke nede i bakken der, men bort til venstre, akkurat der. Tre hus på de gata der. Nå skal jeg se etter en... Så må jeg ta og se hva det er der jeg skulle kjørt, eller hvordan var det, tror jeg. Jeg tror jeg skulle ned der borte, ja. Nå skal jeg ta og snu her. Jeg skal ta og så... Når du får lov til å hoppe bakken her. Sikkert noen hindring for andre her. Jeg skal ned til... Sikkert ta feil noen da. Jeg tror jeg skal kjøre tilbake egentlig, men jeg bare kikker her nå. Mens jeg kan kikke her. Her er vel ned til den gamle jernbanestasjonen, er det ikke det, tror jeg? Hvis jeg får kjenne etter om... Her er det passet glatt, ja. Nei, jeg får kjøre ned da, så kjører jeg rolig opp igjen. Men jeg må ikke kaste bort batteriet på for mye greier nå. Hva var det jeg regnet med? Det er den gamle jernbanestasjonen, ja. Da kan vi ta og kaste et blikk der, og så kjører vi bortover etterpå. Jeg skal bare se her først. Jeg vet ikke om vi kommer inn på andre siden av jernbanestasjonen der. Hvis vi har toget her nå, for da tror jeg de har stengt bommene. Eller porten, eller hva de nå kaller det for noe. Nå står det tog og venter der, så da får vi ikke sett over. Det er i hvert fall Borgestad gamle jernbanestasjon, og den er sikkert ikke brukt som jernbanestasjon lenger. Sikkert kontorer eller noe annet. Så vi bare bruse opp, brase opp her. Heldigvis har jeg masse moment å gå på her, uten å ha alt det turtallet. Null problem, så lenge den har moment og krefter. Den solundergangen i gang, ser du, så da må vi ned til Volvoen da. Solundergangen i gang, så... Da har vi ikke begrenset med lys og tid her, så... Så skal jeg komme ned her, så skal vi se... Den jernbanegren her nede, tenkte jeg på. De støttemperene her er ikke akkurat optimal for den der vinterkjøringen her, men... Nå nærmer vi oss her som jernbane... Ja, jernbaneomgangen må vi satt... Bommer over her, så var det ikke det tidligere engang. Så når det ikke er det, så må du se deg for... Der nede var det tog som kjørte på en lastebil og en båthenger i fjor. Nå skal jeg bare bort her og se. Det er en bil rett bak meg der, gutt. Og derfor måtte jeg være litt kjapp med å komme ned. Så nå hvis den, ja, den er stengt, da får jeg ikke sett noe. Det er litt teit, men uansett. Alle og meg får ikke lov til å reise inn der, så... Nå skal jeg ta og se. Jeg så de pøntet et lokomotiv inn der med... Det stod åpent, jo. Da skal jeg kjøre fort og kikke. Åh, det er så tåresprett i øynene her. Det er kaldt, vet du. Nå skal jeg bare ta det litt rolig her. Så jeg gjør meg oppmerksom på at jeg kikker her, at ikke... Så det ikke blir låst inne. Jeg har ikke tenkt å bruke en evighet her igjen nå. Så her har jeg alt jernbaneutstyr på i Grenland. Nå skal jeg kikke her et litt øyeblikk og snu og kjøre ut igjen. Sist skal jeg være låst der, da kan vi ikke inn her. Så jeg kjører bort der du ser den gravmaskinen her. Der stod det et lokomotiv sist. Med masse lys på, tror jeg det var. Jeg kan godt hende jeg fjerner lyset nå og den vogna for alt jeg vet. Så jeg tror jeg stopper her, jeg snur og kjører ut igjen. Sånn, da har de nok fjernet det, tenker jeg. Nå kjører vi ut. Sånn. Da har vi sånn arbeidstog også, som stod på nedsiden der. Nå ser du der. Arbeidstog der, og så har vi et arbeidstog der nede. Så det er nok der nede jeg så det med lyset på. Men det er greit, nå er det ikke her lenger nå, i hvert fall. Vi har i hvert fall vært inn og kikket litt. Det var litt synd da, at det var vekk, men sånn er det. Uglen er jo over, så...
Nå skal vi opp til Borgestad borte. De batteriene på det kameraet, de ikke bare suger det her strøm med 4K 60 fps som bildestand blir satt opp på. Men det er kaldt ute, så det holder. Så da blir det en begrenset video. Da den bilen kom fra nå, det er skreftet et tog. Den skal jeg legge det nå. Fra i fjor, så du kan se på den. Sånn, over her nå. Sånn, nå har jeg kommet over jernbanelinjen i hvert fall. Da kan du se på det mens jeg kjører bort til lokasjonen, og så skal jeg vise dere hva jeg også filmet i fjor. Det var en sånn observasjonspost som tyskerne brukte under krigen. For å se til fly og så, ja, for å unngå fly. Så nå blir det jo i flatt jern ut her. Følg med på denne videoen, og så ses vi snart. Gikk det bra med lastebiter før noen igjen? Ja, det hørte sånn ut. Ja, den er bra.
har ikke vært noen dødsfall. Jeg sjekker avisen en gang, så jeg kan få det bekreftet. Vi kan høre med Simon og fortelle om dødsfall. Sandefjords kar, som heter Steffen McLeod, som var passasjer på toget, som kolliderte med lastebilen på det tidspunktet. Så, se nå. Åh, fytti h***e s***. Hør nå. Åh, fytti h***e s***. Åh, fytti h***e s***. Det spratt. Steffen McLeod fra Sandefjord var raskt fremme med mobilkamera da passasjertoget han satt på krasjet med en lastebil imellom Porsgrunn og Skien på torsdag. Det her gikk det. Holy shit! McLeod sier til varden at han satt langt fremme i vogn nummer 2 da toget plutselig tutet og trakk voldsomt i bremsene. Nå sier vi at vi traff den båten der. Han forklarer at hele toget løftet seg da det kolliderte med lastebilen. Hei, tror vi traff den båten, ja? Alt gikk så fort, og jeg rakk ikke å bli spesielt redd. Du får vel et slags adrenalinsjokk. Jeg ble faktisk mer skremt da jeg i etterkant så videoen av kollisjonen fra utsiden, sier McLeod til varden. Kan du se hvor store krefter der ute og går. Jeg vil bare se om jeg kan finne noen videoer her som jeg kunne vise dere før jeg lager videoen da, for å si det mildt. Og her fikk jeg sett en vinkel til som ikke jeg fikk sett tidligere. Og der er det et intervju der, så nå tenker jeg så sånn, sånn, og så tar vi den der den tenker jeg, for at jeg så noe. Det var etter at det skjedde, da om det var hun filmet, ja, og så har du se her. Du må være på linje til å gjøre på drops, og så si hva som har skjedd, da. Og så må jeg nødt til å ha et abonnement for å kunne sette igjen her nå, eller? Ja, typisk, jeg sa opp abonnement, at jeg hadde ikke hatt så mye å betale på, men det er greit, jeg kan se på den. Men det helt på å gå skikkelig gale for Øystein Eriksen tidligere i dag. Han ventet på båten sin, da lastebilen som frakta båten plutselig stoppet på en togovergang, og så hørte han toget. Jeg ventet på den båten som ble transportert på en hengebil og henger fra Stavanger. Øystein er tilbake i kveld, der det hele skjedde. Tidligere i dag ventet han på å få båten sin levert. Men noe gjorde at lastebilen med båttilhengeren ble stående fast mellom bommene ved togovergangen. Så hører jeg toget kommer sørenfra i stedet, og da roper sjåføren til meg, nå må du komme deg vekk, for da gikk det
2 sekunder så hører jeg toget tute 50 meter før det smeller, og jeg får liksom løpt forbi, og da kommer tog og smeller inn henger og bil, og da kommer jeg så vidt unna før bilen og toget, og det, ja. På toget var det 4 passasjerer og 3 personell. En fra personalet ble kjørt til legevakta for en sjekk, men heldigvis ble hverken sjåføren av lastebilen eller noen som var ombord i toget fysisk skadet. Hundene har jo gått over hengeren, så de var jo i lufta. Og nå er her 150 meter fra jernbaneovergangen. Du prøvde å få stoppet toget? Det var første og eneste jeg tenkte på. Jeg må prøve å få stoppet det toget når ikke vi klarer å flytte bilen. For det jo en del verdier, og det kan jo være mennesker som har tatt. Så det var vel ikke akkurat så lurt tenkt, kanskje, men det var sånn jeg tenkte. Dette var jo nære på for begge dere. Hvordan det å tenke på det nå? Jeg hadde ikke helt tatt innom det, kanskje. Men han sa det til sjåføren etterpå til meg, at har du tenkt på hva som hadde skjedd hvis ikke jeg hadde ropt på det? Og det, ja. Ja, det var bra det gikk. Noenlunde bra i alle fall. Ifølge politiet er det for tidlig å si hva som er årsaken til denne ulykka her. Ja. Det gikk i hvert fall bra. Det er det viktigste. Her får du se den der togulykka fra Borgestad. Skal vi se første versjon her, og skal vi se den andre. Et passasjertog har kollidert med en lastebil ved en overgang her på Borgestad. Lastebilen hadde en henger med en båt. Båten og hengeren er helt knust. Toget har også store skader. Vi har fått inn en video. Se på det her. Hoppet var nesten en halv meter opp fra skinnene. Og så skal vi se her på den andre gata akkurat. Så her var det grenene som er filmet. Eller fått inn fra publikummet. Nå skal jeg bare få noe rett bilde. Se nå. Si litt om hvor mye krefter der i spillet her, det altså, så... Det toget ligger i den her 8. filmen i timen. Mellom byene ligger i 70, mener jeg det gjør, så... Men der kan du se... Heftig det egentlig er. Har vi fått sett i klippet i hvert fall. Et passasjertog har også store skader. Vi har fått inn en video. Se på det her. Jeg tenker at de som satt i huset, de skvatt. Jeg tenkte på de som satt i vogna der, de må ha vogna bak der, de gikk bra med de heldigvis, men de har fått seg et støkk, en solid støkk også. Greit.
Da avslutter jeg videoen her. Rett over huet med nå, på høyden der, der er den posten. Rett opp der er den posten. Jeg får ikke se den herifra. Jeg må kjøre rundt rundkjøringen der borte og stille meg i siden der. Det er mye trafikk på siden bak meg her nå. Eller siden bak meg, siden. Det er jo bak meg de her. Jeg må være litt forsiktig her, for her er det litt sketchy. Og ikke kommunisere i trafikken. Så skal vi ned her til venstre, her høyre mener jeg. Så skal vi stå her litt, for at jeg kan ikke stå midt i veien her. Og gjøre det her sånn. Og jeg kan ikke stå der borte heller, for det er alt for mye trafikk. Og jeg kunne ikke kjøre ned ved jernbanen der, for der stenger i portene, og jeg er ikke interessert. Og så leite jeg etter utveier. Og det er lite sannsynlig at jeg kan komme meg ut noen steder, altså. Skal se om jeg kan kjøre ned her og se om det er mulig å komme seg inn, men jeg tviler på det siden det er industriområder, så jeg kommer ikke ned her nede. Så nå tror jeg vi må enten kjøre under brua der borte for å kunne se opp, jeg vet ikke. Må jeg det, tror du? Det er det jeg tror jeg må gjøre. Du ser i hvert fall på siden av den der trafostasjonen der oppe. I skogkanten der oppe ved treet og, ja, til høyre side rett, for venstreskiltet rett opp der, blå skiltet bak i gjerdet der. Der er den stillingen, ja, som jeg har besøkt, som jeg bare lager en slags forhåndsintro nå. Nå skal jeg kjøre litt bortover igjen og se om jeg kan kjøre ned på den andre siden der, for jeg kan ikke stå der og tulle, vet du. Her er det jo fire trafikken nå, på en lørdag, så jeg har gått ikke der på en mandag, eller ja, en ukedag i hvert fall. Så skal jeg bare slippe de der de skal. Og vi skal inn her nede til venstre. Går jeg utifra det her da. Jeg skal kjøre inn der etterpå. Oi, holdt jeg på å gjøre noe farlig nå her. Det er ikke merket inn med meg nå, vet du, så jeg må ta den her, som er ute der borte. Det er... Man kan se hvis ikke det er blitt skilt opp, og du må ta forhastelige avgjørelser. Som jeg er nødt til å... Nå ser jeg noe klart. Det er... Du ser der borte, det er ikke merket å kjøre ned der nede, nemlig, så nå må jeg bare kjøre utenfor denne retningen her. Jeg kunne gjort det selvfølgelig, men det er... Nå skal jeg ta og kjøre rolig. Jeg må nok bak jernbanen her, skjønner du. Ja, og kommer jeg ned dit, er det? Må jeg kjøre hele veien der jeg kom fra stad, når det lurer jeg litt på nå, da. Her er det huset der forfaller, da. Det er masse industri bortover der, altså, men jeg tror alt er stengt. Det er det jeg tror, altså. Må jeg kjøre under den brua da, for å komme bort, tror jeg. Jeg tviler på at jeg kommer meg bort dit. Nå står jeg her, så nå kommer jeg ikke noe lenger her. Så må jeg enten kjøre inn der borte og rundt. Det må jeg nødt til å gjøre, tror jeg, sånn. Jeg må bak der ned. Batteriene mine, de minker nå, mens jeg forlater å kjøre nå, så... Men her kan du se... jernbane... ulykker. Selv med
lastebiler og henger her, og når det blir fraktet over, så ser sånn at den hang seg fast i bånda under, eller på den der treverket da, i den overgangen der, jernbaneovergangen, og der var det ikke bom heller, vet du. Så nå får jeg bare kjøre enda et stykke til lenger ut. Det sånn, så får vi bare komme oss opp i 50 her. Sånn, nå er vi 50. Nei, ikke 60, men jeg bør ikke ligge så fort her nå. Det blir utrolig kaldt i trynet. Klokka er 3:30 nå, og hvert minutt teller her, så jeg må bare kjøre inn her. Sånn er det å drive med urban exploring og sånn, det tar tid. Du må prøve vei for å komme inn noen steder. Nå skal vi følge veien innover der. Nå står det motorsykkel. Det er gøy. 17-7. Det er ikke 17 enda, i hvert fall. Hvor langt kommer jeg her nå, tror jeg? Da er jeg i hvert fall på den rette siden på, åpenligvis. Ikke de er sperret her borte nå, da. Det er i hvert fall åpent, så langt. Og da slipper jeg å stå oppe i den stillingen der og filme, ikke sant? Nå er vi snart i nærheten der, så jeg bare får stille meg bak til lagret der som de har. Som er fra faktisk krigens dager. Alle de bygningene du ser foran deg nå, bortsett fra den til venstre med den blå bilen der. Der det er dekkfirma og felgfirma her. Den siloen der har stått der ikke lenge. Ikke den der rosa bygningen der, men den andre siden av. Den har stått der siden krigen står. Og før det. Og så litt bortover nå. Nå følger jeg bortover nå. Forbi kraftledningene. Nå kjører jeg cirka... Nå stengt innover der, ja. Vi skal bort, ser du den der som dukker opp oppi der nå. Den der runde oppå fjellet der. Det er den jeg snakker om. Nå skal jeg bare snu her borte, se hvor langt jeg kommer. Der har du den gamle bygningen, den har stått her siden krigen står. Og der var der de allierte skulle holde et øye med. Så før jeg slipper løst å se på den delen, eller ja, dere må spole frem for å kunne sette den delen uansett. Her er i hvert fall den bygningen. Du ser den her av militær opprinnelse, du ser den med nummer, bygg nummer 803. Da står det røyking forbudt. Vi skal bare stoppe her borte, og så kan vi se over der. Da ser du der. Ja, vi skal se opp der nå snart. Du ser det er et stort lager, ikke sant? Dette er en del av et anlegg fra Brygenstad. Det er ganske stort, det lageret der. Du ser alle de gamle originale vinduene står der fortsatt. Noen er frostet, andre er ikke det. De er i hvert fall intakte. Så det er noen som passer på det da. Der ser du denne bua på fjellet her. Der er det et minnesmerke og en samlingsplass. Rett oppå der er den steinen jeg skal vise dere i filmen. Og cirka 100 meter i retning og gjennom den lille skaven der og bort til den stillingen der. Går en sti, og så er det sånn der frisbee, sånn, ja du skjener lokk over sånne der korver da. Og det er mange steder rundt i landet som har sånt. Da vil du se det innover da i hvert fall. Så det jeg kommer til å gjøre nå, nå skal jeg stille meg et sted som jeg kan få en litt unik vinkel her. Så her, nå ser du himmelen, og du ser rekeverket på toppen der. Så da tror jeg vi stiller oss her litt, ja. Sånn. Så jeg tar frem fotoapparat, for det er låst nedi her. For jeg måtte ut av handlista, og da var det vanskelig, og så... Eller vanskelig, sier jeg. Jeg vil ikke ha den der boksen åpen. Jeg skal ta
Jeg skal ha kamerautstyret mitt med meg. Samme hvor dyrt det er eller hva det er for noe. Jeg har ikke god råd, så... Da tar jeg meg den. Fotoapparatet. Sikkert noen bilder nå, så vidt jeg vet, i hvert fall. Når du har sett den bygningen, den ser jo på den andre delen av filmen som jeg filmet tidligere i fjor. Det var omtrent i januar, februar, mars, april, tror jeg det var. April, tenker jeg det var. Nå skal vi ha på apparatet der. Og så skal jeg nå sånn på auto, så det er for så vidt greit. Hvis jeg skal ha den på manuelt, så må jeg ha den på M. Manuelt fokus. Jeg må få ned den der... Oi. Nå kan du så lyst. Greit, men da tar jeg altså switcher av. Nei, jeg bare lager et merke her nå, at jeg nå starter jeg opptaket på fotoapparatet. Så bruker jeg den lyden jeg har på kameraet her. Sånn. Og da switcher jeg, bare bytter jeg spor i filmen. Da tar jeg sporet her og kutter i det jeg trykker på den her. Sånn. Nå har jeg byttet spor i filmen. Og da filmer jeg med fotoapparatet. Og da må jeg bare få sett her i fokus. Der er det mer i fokus, ja. Da ser du... Jeg må få den litt lysere der. Altså, nå vil du se... Da får jeg ikke zoomet mer inn, men nå har jeg fått fokusert den godt i hvert fall. Da ser du... Selve tårnet der, eller utsiktsposten der. Du kunne gå opp, jeg vet ikke om det var en trapp opp der før. Det var litt stigetrinnet, ja, men jeg vet kuttet vekk på sidene. Du ser kun to stykker på hver side der. Det er et lite... Kunne et lite trangt rom inni der, som en mann kunne se ut. Og det er en liten inngang. Det vil du snart se på filmen. Greit, da får jeg ikke zoome noe mer inn og ut her. Jeg skal ta et par bilder her, og så tenker jeg at det er greit. Så håper jeg filmen ser grei ut. Sånn, da blir den her gjort om til 4K, som resten av filmen. Greit. Da stopper vi den opptaket der. Og da har vi fått sett på det. Det var det jeg ville oppnå med denne her nå. Og så... tenkte jeg på at det her er en av opplevelsesvideoene, det her er ikke noen vlogg. Bare så det er sagt, det her er egentlig en video fra 2020, som jeg har oppdatert i 2021. Så jeg fikk fullført det, og jeg har bare ikke hatt anledning til ned før nå. Da nedser du jernbanetårnet der de vokter... Så du følger med da, da trenger du ikke ha hjelmonstrasjonen på andre siden der borte, vet du. Men det er greit, nå har jeg kikket her. Nå skal jeg ta et bilde opp av høyda der. Og så skal vi bare se om jeg får et klart bilde nå, da slipper jeg å få noe dritt. Der, ja. Sånn. Og så vil jeg gjerne få zoome meg inn her. Da blir det mørkt nå, vet du. Jeg har litt lys her, så jeg ser... Og så har den... Sånn. Greit, nå tar vi den på... Jeg bare har den på auto, og hvis jeg skal ut og gå rundt en kveld, så har jeg i hvert fall alt klart. I mørket er en yttrekk å filme... Jeg tenkte jeg skulle kjøpe meg et sånt display til den. Feste på den. Sånn skjerm, og så skal jeg mekke et handtak med display og en ekstern skjerm på, da. Men, greit, da får jeg switche over, og så... Da får du se på der jeg filmet fra i fjor, greit? Og så håper jeg dere liker videoen. Og deler, og subscriber, og trykk på bjelleknappen, som jeg ellers sier. Greit? Ja, da er jeg på vei bort til en tysk
Ja. Det en stilling, et utkikkspost. En utkikkspost fra krigen, fra 2. verdenskrig, til etter tyskerne. Og den 50 meter fra der jeg går nå bortover. Så ser jeg nå bortover her. Hvis jeg stikker opp bort i enden der med gjerdet på toppen. Jeg har satt kamera på en selfie-stang. Nå skal jeg komme meg bort litt, så jeg kan vise deg hvor... Ja, hvordan det ser ut her borte. Så vi venter ut den verste trafikken har kjørt forbi. Og så... Det en hall nede på... Det en bygning nede på... Fanesia med vann og med jernbanen der. Som tyskerne passet på under krigen. Så de passet på å trykke på en båt der og trafikk oppover her. Nå blåser det litt, men nå har jeg forberedt meg. Nå ser du den hvite... Nå ser jeg den, dotten der. Limte jeg på akkurat før jeg gikk bort hit. Men først nå så skal jeg ta og vise den stillingen da. Nå ser jeg bak meg her. Jeg bare orienterer meg litt her. Der har en original, som du ser der. Nå skal jeg ta så sette kameraen ned i en annen vinkel her. Så jeg slipper å slå A på hele tiden, fordi da får jeg en grei sammenhengens video her. Og nå har jeg en sekk på ryggen her, og en kamera på meg, så jeg går ikke inn enda. Men sånn ser den ut på utsida da. Den veggen der beskytter jeg jo mot kuler som kan, hvis det kom folk bortanfra der da. Så hadde ikke de blitt beskutt derifra. Og den gangen der, så var det jo ikke de eldre boligene og samfunnshuset som står der nå, og de litt nyere halvannen etasjeshusene som er bygd på 60-70-tallet. Men der du ser det skiltet der borte her, der er det noe inne i skaven der som jeg har ikke vært inn der du kikket før, men jeg fikk noen tips. Nå skal jeg da se. Og her, men her så har jeg vært her fjerde eller femte gang nå vel. Som du ser her nå, på utsida her, så ser du opp her så har det vært stigetrinn opp til toppen. Det har nok ikke vært den der nettingen du ser på utsiden der nå, men du ser selve hjernen som stikker opp fra betongen, den har vært der hele tiden. Det er forferdelig mye vind her nå. Men vi står jo på en høyde, så. Og her sånn stod en benk i, ikke fjor, men forfjor, så kunne den bare jumpes oppe her. Så jeg skal vel klare å få jumpa dem oppe her nå, den gangen her også. Og der er jo utkikksposten deres. De kunne stå på der og følge med på... De kunne stå på der og se etter fly. Og de så først og fremst etter aktivitet ved vannet der nede, og... Og så langs veien og jernbanen her. Det her er... Også vært stigetrinn en gang til, så noen har kuttet vekk. Det er vel for å holde unger vekk fra sikkert dette ned. For det gjerdet der har vel ikke stått der siden krigen regner med, men det har stått noen andre. Ser du der? De har satt opp noe i ettertid. Greit, da går jeg inn over et øyeblikk. Da ser du de har støttet opp en stang opp til gjerdet for at det ikke skal bli vagget opp på den.
Nå tar jeg hiver frem av kameraet mitt og sekken. Så gir meg et lite øyeblikk her, så legger jeg frem av først kameraet mitt her. Og så legger jeg opptakeren min i lomma, så jeg slipper av den. Og så skal jeg låse den, så ikke den stopper opptaket. For da ødelegger jeg fordelen med den lyden som jeg har nå. Så dere hører hva jeg sier for noe. For det jo en YouTubers verste fiende å ha dårlig lyd. Jeg tar med telefonen min, for den trenger jeg til å se hva jeg filmer med. Eller jeg må ikke nødt til å se hva jeg filmer med, men nå kan vi gå inn. En runde etter at jeg har gått rundt her og vist det siste bak her, hvordan det ser ut. Der har du de gluggene på, som er ganske tjukke vegger, og det er ganske trangt inn her også, vet du. Det er ca. 30 cm tjukke vegger. Nå har ikke man noe løkt, jeg skal ta og hente denne løkta, tenker jeg. Så ser jeg. Finne den løkta her da. Jeg gidder ikke å drive og slå av på kameraet nå, så folk får bare tåle det litt. Se, får løsne litt her nå da. Det henger jo 90 000 ting fast her. Se, den skal jeg ha, den skal jeg ha, sånn. Nå tar jeg på løkta. Jeg har ikke regulert den riktig, men det er greit. Så nå fikk vi bildet igjen her, så da går vi inn. Nå skal jeg ta og sette på lys med siden min her. Her er denne veggen, og ned på røse metalltaket. Her er det trangt for meg, som er 1,80 høy. Her har det vært noen hengsler av noe slag. Om det har vært noen dør her, det vet jeg ikke. Men det er i hvert fall armeringsjern, jeg ser ut der. Nå går vi inn. Nå skal jeg bare lokke noe av hvis ikke flerrer den opp eller mister ting eller noe der. Her inne er det noen som har vært å pirre på nakken, ser du. Dagens ungdom, de driter i gamle ting. I hvert fall majoriteten av de da, hvis ikke alle gjør det. Nå skal jeg ta så snikker meg inn siden her, så kan jeg merke inn. Nå skaller jeg sånn i taket her. På vei inn døra, mener jeg. Her ser du, det står ganske lunt her, bortsett fra at det blåser denne hølet her da, men det har nok vært et oppnitt gulv her for å kunne se noe, for at det her er det klin mulig å se noe ut uten å stå på noe. Så det jeg gjør nå, er å holde den sånn, og så står jeg med beina mine oppe på betongmålet langs gulvet der, og så skal jeg prøve å se noe her, se her nå. Beklager det at de kameraene kommer i skyggene, for jeg har hodelykten med nå, så det er ikke så lett å gjøre det. Nå står jeg på de, og så kan det se ut. Nå ser det ut over mot elva der. Og så ser de samme borte på der. Og så ser de samme der borte, ned mot veien. Og så vil de se bortover mot veien der. Og så vil de gjenta det området der. Og så ut der. Og det du ser på de her nå er, her har du nok hatt noe sånn uten noe kamera oppi de der. Ja, det vil si handa min nå, der har du nok vært noen sånne plater som du kunne skyve ut inn. Nå har ikke jeg sett de, men jeg vet at det er forskjellige varianter av de der de stillingene her sånn. Nå kommer unge her også. Da er det er nok det jeg brukte på de forskjellige utsiktspostene. Sånn, nå skal jeg gå på der snart, men vi bare kører noen unge her. Så nå bryter jeg videoen her nå hvert øyeblikk, så bare slå av det lyset her først. Så ser jeg om det er noen. Her er det noen som gikk. Bortover der. Nå er det greit, da sniker jeg meg ut igjen. Nå kan vi se hvor trangt det er. Det er ikke så trangt, men det ser veldig trangt ut. Med kameraet der, sånn.
cirka en meter bredt inne. Og der i bånd, der halvannen meter. Og øverst det ikke en meter engang. Du ser nå, så det mye, mye, mye smalere øverst enn det nederst da. Mye bredere nederst. Da går vi ut. Og den gangen var det ikke så store som vi nå. Det meg da, i hvert fall. Så nå har det gått forbi. Nå har jeg det greit. Nå skal jeg ta og prøve å... Nå skal jeg ha med en løkt her. Jeg vil ikke si med den på huet. Så må jeg sjekke at jeg ikke... Legger dem oppå nå, så det blir ødelagt. Telefonen min der, så. Og så tar jeg den der. Jeg vil ikke ha folk hoppet med når jeg holder på med det her. Så jeg bare prøver å lempe dem opp her uten å... Kom i veien for andre ting. Nå bare legger jeg frem av kameraet der litt. Et lite øyeblikk. Så må jeg kjenne etter at jeg ikke knuser noe i lommene mine. Jeg vil ikke ha noe uheld. Greit, nå tar jeg bare og skrever over det. 1, 2 og 3. Sånn, da har jeg kommet opp hit. Nå tar vi og stikker opp her en tur. Nå står jeg på denne plata. Det jo to plater som har blitt sveiset sammen. Men jeg begynte å bli dårlig i siden der. Men det fortsatt tjukke nok til at jeg kan stå på de. Så nå går jeg inn i her også. Loppe her heter det da. Så bare komme opp først. Jeg tenkte jeg skulle ta en timelapse opp her i dag, men med den vinden her så har ikke jeg tatt med noe ekstra lodd og sykkelstrikk og alt igjen der. Nå står jeg i hvert fall på toppen her nå. Her tyskerne sto og følte meg utover. De så nedover der, det var ikke noe bru der da. Men det gikk båter opp på velvet her. Det var ikke så mye biltrafikk den gangen, det var kun folk som hadde råd som hadde biler da. Nå blåser det sikkert rett på mikrofonen, så jeg prøver å holde meg foran vinden der. Så det du ser foran deg nå, det murstensbygget rett ned der. Bak det der masta borti den strømmasta der nå. Der var det nok bygd under krigen. Det der rett bak treet der, det tyskerne som bygde. Bortover der jeg litt usikker. Jeg tror den der med det lille tårnet oppå der bygd ut av de. Jeg ikke helt sikker. Det bare å se på noe kart, så ser vi fort, finner fort ut av det. Den øya ute der, det var mye industri. Det er fortsatt noen bygninger der, og det også var der under krigen. Og tvers over der var det også noen trebygninger som drev med noen båtgreier og sånt nå, på andre hjelva der. Da ser vi sandtaket, der han hentet de sand en gang, og der... Både det sandtaket der og noen til hentet de sand for å bygge de bunkerene rundt omkring, og blant annet det vi står på her nå. Og de har bygd en del stillinger og forskjellige ting oppe mot Skien, det har ikke finnes veldig mye, men... Det er noen bomberom og sånne ting da fra den tiden, som sivilforsvaret tok over etter krigen. Her ser du den støttebjelka som går over der. Folk giver søpla si rett ut der, vet du. Det er fint. Natt. Så da skal jeg ta noen bilder opp her, tenker jeg, før jeg går ned. Og så skal vi gå den stien inn du ser til høyre der borte. Jeg synes jeg ser et eller annet gult noe i skaven der. Jeg vet ikke om det, hva det er for noe, men... Det skal liksom være en stein inni der som... Som ikke jeg helt... Jeg kunne lyst til å fortelle om det her. Jeg kan helst ikke bort dit og fortelle om det. Men
Den muren du ser der, den har stått der siden krigen. Jeg har bare satt opp et nyere rekkeverk der. Jeg skal kikke litt på den etterpå, før vi går bort her. Men da gir ikke jeg å filme noe før jeg har sett. Jeg kan se det på muren, om den så gammel eller ikke, for jeg kjenner betongen hennes. Greit. Men jeg kan i hvert fall bekrefte at det her er fra krigen. Det ser du med en gang. Men gjerdenettingen er ikke fra krigen da. Sånn, nå har vi cirka 3 meter i høyden her. 3 meter over havet, eller ja, litt mer enn det nå. Nå står vi jo oppe på fjellet her, så nå blir det vel 20... Ja, vi er nok en 25 meter, tenker jeg. 25 meter, tenker vi her. Du ser rett over elva der borte, den røde greia under brya der borte. Jeg vet ikke om det et utsiktspunkt eller hva pakker der for noe, men... Jeg vet ikke hva det er. Jeg vet ikke hva den kjører ned der og kikker. Nå må jeg over der. Men jeg tror ikke jeg kommer inn... Jeg kan jo kjøre inn med togene der. Og så kjører jeg på andre siden. Nei, det er sånn, det er låst det. Jeg kommer ikke inn der. Det er jo dumt. Jeg skal ta et bilde med fotoapparatet, så jeg vet noe med mobilen, ikke? Greit, nå er jeg skrælet nok. Nå går jeg ned. Litt, men nå må jeg filme fotoapparatet for å få kvalitet på bildet her.
Her går toget med taggingen på alt sammen. Nå har jeg gått noen meter innover i skaven, og nå får jeg den stien du ser der borte. Her er det en gapahuk, og så er det et lite amfiteater, ser det ut som. Og så en liten rampe på siden her. Og foran er det bygd, det vet jeg ikke. Det er ikke noe trapp der vel? Nei, ikke noe spesielt der. Det var en rampe. Men for å si det sånn da. Det er turterreng, og så er det jo skjeinebrett sportsområde, men det er ikke det som er mye som skjeinelokk her nå. Skjeinelokk, skjeinebrett, samme faen. Her ser du i hvert fall en stein som jeg fikk grei på. Da kan du lure på hvorfor jeg er filmet en stein. En stein ble filmet. Den blir filmet nå av grunnen til at siden vi er cirka en godt 100 meter unna denne stillingen. Det har ikke vært noen andre bunkers her rundt her. Men her har det nok vært noe jeg vet ikke hvordan landskapet var den gangen, men du ser det gamle gjerdet som er der. Og de, der stod det ikke før, og det, bålplassen var det heller ikke. Det satt tyskere her før og sånt nå. Og så er det et bomberom i den retningen der borte som de bygde med en hule opp som jeg har filmet. Den lastet jeg opp før den videoen her, som du vet om det. Så nå er 15% batteri igjen, så nå får jeg bli ferdig her før jeg går over til et nytt batteri. Jeg har ned og setter meg ned og tar meg litt Oscars filterbrus og kulen nærmer litt. Kanskje jeg rekker å ta en timelapse ut der sånn nå før jeg kjører. Men ja, den steinen her, ja. Det var en dag under krigen, så satt tyskere rundt her da, og de spilte poker. Og det var ikke bare en dag de gjorde under krigen, de gjorde sikkert veldig mye. For det var ikke så mye annet å gjøre, å sitte og vente på at ting skulle skje. Og den der steinen her ble kalt for pokersteinen. Og en dag så kom bombeflyet over, og de har sikkert kommet derifra. I retning mot fra Hydro der, eller ovanfra der, jeg vet ikke. I hvert fall i retning vest, der borte er, det var jo der engelskmennene og amerikanerne kom med fly over. Og de, som du kan si, det der bygget der nede der, den grønne hallen der nede. Der nede var jo båter som lå inntil, og de flyene, de skjøt på de båtene. Men ikke bare det, de traff tyskerne her oppe. Så det var flere som døde her oppe på området. Så her er det flere som har drept akkurat ved den steinen her. Og nå vet dere det. Det visste ikke jeg noe om tidligere, men nå vet jeg om det. Derfor vil jeg opp her og lage en video om det. Greit, nå har jeg 11% igjen, og begynner å fade med på videoen her, tenker jeg. Nå håper dere likte videoen. Ikke glem også å følge med videre. Jeg skal kjøre en tur over på andre siden og kikke etterpå. Så nå må jeg bare kutte opptaket her. Så synes vi nå etterpå, etter timelapsen.
Sånn, nå er vi på vei tilbake. I det jeg skulle pakke den tingene, så kom det en eldre dame innom stien borti der, som jeg vet hvor den steinen, vet du. Så jeg pratet litt med henne, det var hyggelig. Hun fortalte at hun hadde at vi kom jo fra ikke så langt herfra da, så hadde flyttet til Oslo når jeg var 18 år, og så studerte jeg, og så etterpå det så flyttet tilbake hit. Ikke så langt hun her igjen, når hun ble pensjonert, kom det lov tilbake. Og så har jeg bodd her siden, og så fortalte jeg om ja, sånn kjapt, sånn livet mitt var da, sånn. Nå for at det var hyggelig. Den muren her, som jeg sa i sted, der tok jeg grunnig feil. Så jeg kan ikke se det på en avstand, vet du. Så det er moderne modul betong som har blitt boltet fast. Så nå har jeg fått bekreftet det i hvert fall. Nå skal jeg kjøre en tur over der. Før jeg kjører hjem. Så nå får jeg ta bryte film her nå, før det blir for lite strøm igjen her. Så sier jeg takk for at dere følte meg sånn, tror jeg. Og så håper dere likte videoen, så ikke glem å dele. Lik, del, subscribe, og så trykk på bjelleknappen når dere oppdater. Ha det godt.